Må fortsette da. Aktiver dronemodus. Nei, det er så enkelt å bruke at selv jeg greier det. Og det kobler mot iPaden da, og så er det programvare inni der. Og så tegner jeg inn et område som vi har filmet. Og så lager systemet det beregner en kjøreløyper, en rutenett nærmest som dronen følger. Og så kommer det tilbake til start når det er ferdig. Og uten at jeg trenger gjøre annet enn å programmere den, og så da gjør jeg ikke noe mer. Da bare sender jeg hva går det. Og dette fungerer? Det fungerer. Og jeg er like imponert hver gang han landet på planen på pick-upen. Så det er bra. Hva er forskjellen før og etter det kartlaget dere har fått? Nå har vi et live-bilde, så da ser vi jo hva faktisk det dreier seg om, da, hvor vi er små enn og hvor det ikke trengs å kjøre enn. Så kan han legge opp arbeidet litt etter, ser han faktisk den retningen det ligger i, så han kan angripe det fra rette kanten, der det er mulig. Er det noen andre fordeler med det her? Det gjør jo dagen enklere å planlegge i hvert fall, når han kan ha det på skjermen fremom seg. For det er ikke akkurat enkelt å gå rundt dette greiene. Så det forenkler arbeidet mye. Det gjør det. Kunne du vise litt hvordan det fungerer det her? Ja, så her ligger han jo inne med, når vi zoomer inn, så ser vi jo trea. Hadde vi ikke hatt dronebildene, så hadde det jo blitt sånn ut. Og det er ikke så enkelt å si hvor det er vindfall og hvor det ikke er vindfall. Så det er et viktig verktøy dere har fått her? Ja. Jeg tror det er fremtiden på stående stømmer, og jeg får planlegging, for det er live-bilder, altså denne bildet her er uke gammelt, så altså da ser den jo faktisk hvor det ligger nede og ikke ligger nede. Den flyfoto vi har er jo mye eldre, så det kan jo være høgster som er høgd, som faktisk ligger inne som ikke syns på kartet. Det var jo vindfallet her som var en slags katalysator for at Vikenskog har kjøpt inn mange droner. Ja. Hvilke andre områder er det du ser at dette er et effektivt redskap? Nei, det kan jo sikkert brukes til sporsjekk for eksempel. Altså, hvis det er mistanke om at det skulle vært rettet opp noen spår, at du kunne få en rask oversikt over et gammelt flate. Og det har vel jeg prøvd i forhold til ungskoppleie. Se med hensyn til lauvvegetasjon og planting, kan du si, når behovet begynner å komme. Så det er jo helt, de er under utvikling da. Men jeg vet vel ikke helt alt det kan brukes til.